Takk, president. Utbyggingen av ny E39 mellom Os og Rådalen i Hordaland et høyt prioritert prosjekt i Hordaland og også i Nasjonal transportplan. De tekniske løsninger og planavklaringer for prosjektet for lengst på plass. Bompengesøknadene er også ferdigbehandlet lokalt og innsendt til departementet for lang tid siden. Hva grunnen til at arbeidet med stortingsproposisjonen om dette svært viktige prosjektet ser ut til å ha stoppet opp, og hva vil statsråden gjøre for å foreta seg for å få saken fram til stortingsbehandling i løpet av våren 2010? Statsråd Meltveit Kleppa. Prosjektet E39 Svegatjørn-Rådal, altså mellom Os og Bergen, ikke klart for stortingsbehandling våren 2010. Statens vegvesen arbeider med å kvalitetssikre kostnadsoverslaget som grunnlag for ekstern kvalitetssikring, såkalt KS2. Prosjektet omfatter i stor grad tunneler. Det blir derfor et stort overskudd av masser. Statens vegvesen arbeider med å finne en løsning for masseoverskuddet på Bergenssida, der dette ikke løst. Siden den lokalpolitiske behandlingen våren, sommeren 2008, har det vært kostnadsøkning på prosjektet. Det blir derfor fortløpende vurdert om de lokale vedtakene tilstrekkelige for å oppnå full finansiering. Det blir lagt opp til at eventuell supplering av vedtakene kan skje parallelt med den eksterne kvalitetssikringen. Statens vegvesen vil tilpasse utarbeiding av utkast til stortingsproposisjon til framdrifter for den eksterne kvalitetssikringen. Samferdselsdepartementet vil legge fram bompengeproposisjon for E39 Svegatjørn-Rådal så snart det foreligger tilstrekkelige avklaringer. Jeg klar over, at dette et prosjekt som etterlengtet, og jeg mener at den prosessen som her lagt, skulle ikke tilsi at prosjektet har stoppet opp. Øyvind Halleraker til oppfølgingsspørsmål. Jeg takker for svaret. I denne type prosjekter og proposisjoner, for så det jo en såkalt administrativ fastsatt rente på 6,5%. E39 sør for Bergen et stort prosjekt. Vi snakker antagelig om lån på over 2 milliarder kroner, og renten betyr svært mye. I dagens marked vil en kunne binde lån på 15 år til pluss 15% og 10 år på noe under 5%. Og det har vært gjort i mange slike prosjekt tidligere for å trygge økonomien og for å gi en bedre nedbetalingstid. Vil statsråden være positiv til at dette kan gjøres også i dette prosjektet? Statsråd Kleppa. Det et spørsmål som jeg må få lov til komme tilbake til. Jeg kan ikke her og nå svare ja til å endre rentesatsen i et prosjekt som det nå blir arbeid med. Men det jo rett, som Halleraker her sier, at forutsetningene kan være endret over tid. Dette jo et prosjekt som har vært planlagt over lengre tid. Halleraker, vær så god. Ja, jeg takker for svaret, president. Ja, det jo slik at 2 ganger har dette selskapet sendt inn bompengesøknader hvor finansieringen presisert, og siste gang justert i tråd med departementets ønsker for 7-8 måneder siden. Nå har hele høsten gått og vinteren langt på vei uten at prosjektet fremmes for Stortinget. Det står heller ikke på listen over saker som komiteen skal få i vår. Og president, der står ikke så veldig mange andre saker heller, så vi har god kapasitet. Hele Vestlandet venter på dette prosjektet. 35 år har man arbeidet med det, og kanskje den viktigste strekningen mellom Stavanger og Bergen som har gammeldags standard med masse utkjørsler og stor trafikk. Så jeg vil rette et personlig spørsmål til statsråden. Vil hun nå personlig engasjere seg for å få prosjektet fram og ut av det uføre som det tydeligvis kommet i? Statsråd Meltveit Kleppa får svare så personlig hun finner grunn til.
Ja, president. Mitt svar der at jeg har et personlig engasjement for å følge opp den framdriftsplanen som lagt i forhold til Nasjonal transportplan. Det som skal avklares i budsjettet for 2010, det som det skal legges grunnlag for i budsjettet for 2011 og de påfølgende år. Både denne 4-årsperioden og nå tilrettelegge for en rullering av planen. Så deler jeg Halleraker sin beskrivelse av at dette et sterkt ønske på de som opptatt av en bedre E39. Statens vegvesen sier så langt at de skal være kommet mye lenger når det lir på høsten 2010. Jeg skal gjøre det jeg kan for å få fortgang i dette arbeidet.